kristen vekst i nedgang og motgang, men absolutt mest om motgang. Så, yes. Dette en fortelling om hvordan du kan vokse som kristen i medgang og motgang. Så det handler med andre ord om levd liv. Og det vil si at det handler først og fremst om hvordan du kan vokse som kristen i motgang. Altså. For det helt ærlig det jeg kan mest om. Hvordan du kan vokse i medgang har jeg ikke helt knekt koden på enda. Jeg håper kanskje jeg blir sterk nok en gang i fremtiden til å oppleve medgang og likevel vokse sterkt som en kristen. Men jeg ikke helt der enda. Så langt så virker det som at Gud enig med meg i at jeg som kristen menneske tåler slit, utfordringer og motgang bedre enn at jeg tåler at livet går lekende lett. Det når ting vanskelig, når jeg helt avhengig av Gud, at jeg ender opp der jeg trenger å være. I den fulle overgivelsen, i kjærligheten, i hengivelsen til han som elsker meg. Det ikke en lett vei. Rett som det så føler jeg meg skvist til det ytterste, and beyond. For sånn må det jo være når egoet og synden og mitt gamle selv skal dø. Helt til jeg legger frem i Bibelen, helt til jeg legger frem i himmelen, så kommer Jesus til å la det stå et skilt over meg, der det står Imago Dei, Guds bilde. For tiden under restaurering. Jeg i ferd med å bli den jeg skapt til å være. Og det kan være en smertefull prosess. Her må vi inn i Johannes døperen sin hemmelighet. Den kommer her. Han skal vokse, jeg skal avta. Det hans oppskrift. Den hellige Johannes sa nemlig om Jesus. Han skal vokse. Jeg skal avta. Og det oppskriften på kristen vekst. Det det kristen vekst går ut på. Helliggjørelse. At Jesus skal vokse i meg, og jeg skal avta. Og det faktisk litt lettere å få til hvis jeg ikke oppblåst og full av meg selv, men i stedet holdes på et sånn veldig naturlig, passelig ydmykhetsnivå. Da blir det rett og slett bedre plass til Gud i meg og i livet mitt. Og erfaringen viser at jeg inntar mer åndelig næring når jeg sulten, enn når livet går lett og jeg mett. Når vi skal trenge dypere inn i troens liv og sannheter, så må vi gå inn i å ta utgangspunkt i troens liv sånn som det og ikke sånn som det teoretisk sett hadde vært veldig fint om det var. Da trenger vi å gå inn i og lytte til trossannheter og troserfaringer som gjerne mer dyptgripende enn høylytte. Derfor starter jeg her hos Thomas Sjødin, som en forkynner jeg gjerne lytter til. Han svensk pinsepastor og forfatter, og to av hans sønner var alvorlig syke hele sitt liv, før de begge døde i tenårene. Det vil si at Sjødin har opplevd tyngre tak og mer smerte enn gjennomsnittet av oss. Og likevel skriver han, det finnes ikke enkle liv. Hvert eneste menneskes vei gjennom livet kranset av både seier og tap. Og sammenlignet, veier det ene livet opp mot det andre, knapt fruktbart. Jo flere mennesker jeg møter, desto oftere tenker jeg at hvis alle bar omkring på problemene sine i gjennomsiktige plastposer, hadde ingen villet bytte. Alle har sitt å stri med, og illusionen om at det finnes mennesker som bare har det bra, kan kun leve på veldig lang avstand. Så det sånn at kirken og kirkens store helter, helgenene, de ikke ukjente med motgang, med prøvelser, lidelse, slit og smerte. Den store Teresa av Avila, som jeg ser her, hun sa: "We always find that those who walked closest to Christ were those who had to bear the greatest trials." De som går tettest på Kristus, Herrens lidende tjener, de blir mest lik ham. Gå gjennom det de må bære. De slipper ikke veldig mye lettere unna enn han som de følger og blir formet bildet til.
Så frem til du går gjennom perleporten, så forespiller dessverre hverken Jesus eller Paulus eller noen av de andre bibelske forfatterne av deg en lett og enkel, flat og brei vei. Tvert imot snakker jeg stadig vekk at du må ta opp ditt kors, gå den smale veien og kjempe mot deg selv. Og når Jesus ber oss om å ta opp vårt kors, så det helt seriøst ment. Det ikke lekekors eller liksom kors vi snakker om. Det ordentlige kors. Det ordentlige prøvelser. Til gjengjeld så får vi ordentlig trøst og hjelp underveis. Vi får ordentlig nåde hele tiden. Vi får et ekte håp og djup glede i alt underveis. Og en skikkelig seierspris til slutt. Men altså, hvordan arter dette korslivet seg i praksis? Jeg skal ta dere med til den dagen jeg fikk den verste telefonen i mitt liv. Det er 17. september 2009. Og en helt vanlig morgen da lillesøsteren min Kristin, som er russ det året, og nettopp har fylt 18 år, syklet til skolen. Hun vil ha sex i gym, sånn som hun har i alle de andre fagene, og livet smiler til Kristin. Den dagen får jeg den verste telefonen jeg noen gang har fått. Hei, det er pappa. Kristin har vært i en ulykke. Sykkelen sklei på bybanesporet, og hun har blitt overkjørt av en buss. Vi er på intensiven nå. Hun har en alvorlig hodeskade og er i koma. Kommer hun til å overleve, spør jeg. Vi vet ikke, sa han. Jeg kommer med en gang. Den morgenen fikk den gamle forbederen Martha Age et ord fra Gud til oss. Fra Jobbsbok 37:14. Hun sa, stå stille og gi akt på Herrens under. Og det ordet bar oss i ukene og månedene som skulle komme. Gjennom alt så fikk vi være i Guds fred. I en overnaturlig visshet om at Kristin var i Kristi hender. Kristin hadde fått en hjerneskade i den alvorligste kategorien. Halvparten av de som har en så alvorlig skade, de dør av den. Og de som overlever, så forblir de ofte på vegetativt nivå, altså uten å... De er bare som grønnestaker av vegetasjon, sånn. Men så skjer det. Kristin er fortsatt i komatilstand. Vi snakker til henne, men hun svarer oss ikke. Da setter vi på en CD med Maria Solheim, som dere ser her. Og hun synger salmen, «Jeg er i Herrens hender». Og mens Kristin hører på dette, hun kan denne sangen uten at... By heart. Og det tar over nå. Mens hun hører dette, så begynner hun å synge. Og hun synger. Jeg er i Herrens hender. I alt som med meg skjer. I smil og gråt jeg kjenner at Herren er meg nær. Takk. Om jeg i dype daler må gå den tunge vei fra himmelens høye saler, hans øye følger meg. Og det er den sterkeste musikalske opplevelsen jeg noen gang har hatt. Og det var en genuin erfaring av at midt i livets verste smerte, akkurat der er Gud. På bunnen. Gud bor på bunnen. Og etter tre uker... Etter tre uker i stadig stigende bevissthetsnivå, så kommer Kristin gradvis ut av koma. Og det blir den sterkeste julen jeg har opplevd noen gang. For aldri, aldri har jeg sunget julesangene med djupere smerte og med djupere glede. Glede, virkelig glede, enn den julen. For stillere og djupere natt blir det ikke når alt annet er skrelt bort. Når alle disse tingene blir så uvesentlige som de faktisk er. Når alt er tatt bort og bare Gud er tilbake. Du kommer aldri til å vite at Gud er alt du trenger, før Gud er alt du har. Kristen vekst har best, har best vekstvilkår når ting ikke går på skinner. Når det blir mer åpenbart for deg at du og verden trenger en frelser med stor F. Den julen så hørte jeg mye på julesalmen «Mitt hjerte alltid vanker» av dikterpresten Hans Adolf Brorson, som dere ser her. Han levde fra 1694 til 1764.
kan undres i sin salme, men under uten like. Hvor kan jeg vel forstå at Gud i himmelriket i stallen ligger må? Vi lot du ei utspenne en himmel til ditt telt, og stjerneferkler brenner og store himmelhelt. Hvorfor valgte du denne elendigheten? Jula 2009 så var det dette fikk synke langt ned i meg. Tenk at Gud kom til oss. At han frivillig kom inn i dette, inn i denne elendigheten, inn i denne harde verden. Takk, Jesus, for at du valgte å gå gjennom dette, all denne smerten for vår skyld. Takk for at du kom med lys inn i vårt mørke, og med liv til vår død. Og i januar 2010, 3,5 måneder etter ulykka, så var Kristin tilbake på skole og holdt et strålende foredrag om Israels statsminister Golda Meir. Det hadde hun skrevet helt selv, uten hjelp av noen, og hun fikk sex. Nevrologen hennes skjønte ingenting. Hun sa rett ut til Kristin og meg, «Jeg tror ikke på Gud, så jeg har ingen forklaring.» Så har ikke alt blitt bra, men hvis du møter Kristin i dag, så kommer ikke du til å merke det. Hun har fortsatt noen skader hun må leve med. Det har mange andre også. Det betyr ikke at Gud ikke er med. Det betyr at han er spesielt med. For kraften fullendes i svakhet, skriver Paulus. Gud bor i det høye og hos den som er nedbrutt. Vi leser i Jesajas bok. I det høye og hellige bor jeg, og hos den som er knust og nedbøyd i ånden. Jeg vil gi ånden liv hos dem som er bøyd ned. Gi hjerteliv hos dem som er knust. Den katolske forfatteren Jean Vanier, han skriver i boka Community and Growth om hvordan lidelsen og smerten kan bli til føde for troen vår og for den dypeste delen av vårt vesen, om hvordan lidelsen kan lede oss til kristen vekst. Og han skriver, på en mystisk måte kan vår lidelse og smerte bli til føde, like som vår fattigdom og hjelpeløshet kan bli et sted hvor Gud bor. Når vi lykkes og føler oss på toppen av verden, kan vi så lett vende oss bort fra Gud. Når vi er i smerte, roper vi til ham. Det er et nærvær av Gud i lidelsen som kan gi næring til den dypeste delen av vårt vesen. Vi skal videre til 15. desember 2014. Det var en vanlig hektisk adventskveld i familien Ådland Høen, altså min familie. Med 4 barn på det tidspunktet. Nei, unnskyld, 5 barn. Minste jenta var 8 måneder. Om 2 uker så skal vi flytte med 5 barn fra Bergen til Oslo. Og jeg går opp i andre etasje og tar kveldsstelle på minste jenta vår, Maria. Da jeg hører den verste lyden jeg noen gang har hørt. Det er mannen min som roper fra første etasje. Og han roper Ragnhild på en så forferdelig måte at jeg umiddelbart skjønner at dette er ikke bare en legevaktsskade. Noen dør. Det er den lyden jeg hører. Og jeg vet at han er nede i stua, han skal tenne opp i paraffinovnen vår for første gang denne sesongen. Jeg løper ned i stua som står i full flamme. Jeg går inn for å redde Johannes på 3 år, han som dere kjenner fra forrige foredrag. Men da sklir jeg på parketten, og jeg lander i flytende paraffin, som ikke har tatt fyr. Og så tar det fyr. Så kroppen min tar fyr og brenner, paraffinen trekker inn i buksa. Etter å ha lokalisert Johannes forrige gang ut, mens mannen min som har klart å slukke brannen i sitt eget ansikt, han hadde en fjerdedel av ansiktet sitt, fikk han flammen rett i ansiktet, så det brant. Han så flammene på øyevippene sine liksom innenfra. Det var helt absurd, forteller han, det tror jeg på. Mannen min som da har klart å slukke brannen i sitt eget ansikt, han klarer å få slukke brannen i stua noen få sekunder før taket tar fyr. Det har begynt å gå noen flammer i taket.
Og det taket er gulvet som tre av ungene våre står på oppe, alene. Selv så styrte jeg ut I snøen og får slukka flammene der. Og det var den aller første dagen at det var snø I Bergen den vinteren. Det kanskje den eneste som husker. Men jeg husker jeg tenkte der jeg lå ute I snøen at alle de bergensene som klager over trafikkkaos I dag, de skulle visst hvor viktig at det snø I dag. Akkurat den dagen, det redda liv. Jeg har aldri takket Gud så mye noen gang I mitt liv som jeg gjorde de neste 32 dagene jeg var innlagt på brannskadeposten på Haukeland universitetssykehus. Takk Gud for at vi alle overlevde. Takk for at mannen min bare fikk en andregrads forbrenning I halve ansiktet, som han raskt ble god av. Takk for at Johannes bare fikk en førstegrads forbrenning og avsvidde øyenvepper. Men mest av alt, takk Gud for at det jeg som ligger her med en alvorlig tredjegrads forbrenning, og ikke Johannes. For jeg hørte de forferdelige smerteskrikene fra ungene for brannskadeavdelingen. Og jeg lå der med tårer I øynene og var så lykkelig og så takknemlig over at det var jeg som hadde vondt, og ikke Johannes. Brannskadepasienter blant de pasientene på et sykehus som har aller sterkest smerter. Vi får de samme smertestillende medisinene som kreftpasienter I den siste livsfasen får. Men smerten blir ikke borte. Og det daglige sårstell om morgenen så smertefullt at jeg ikke kan være våken. Vi legger sin lett narkose som gjør at jeg ikke våken før klokka 5 hver dag. Det var to ting som bar meg gjennom tredjegradsforbrenningene og tre operasjonsrunder og 32 døgn på sykehuset. Og det første var det som jeg har nevnt, takknemlighet. Og det andre som bar meg, det var kirka og den sterke opplevelsen av å være forenet med Jesus. Han som bærer gjennom alt. Den lidende Kristus, han ble jeg godt kjent med på Haukeland. Og kirka bar meg. Alle de mange hundre fra ulike kirkesamfunn som bar for meg, de bar meg. Og det var en helt spesiell, nesten fysisk opplevelse av å bli båret av den bønnen. Og da min sogneprest om Åløys kom til meg med sykesalvingens sakrament, så var det som om Jesus selv kom på besøk. Mor Therese og søstrene de kom med kommunionen til meg 5 ganger, inkludert første juledag. «We bring you Jesus», sa de. Ja, det gjorde de. Og alltid kom de uventet, uplanlagt, og alltid var det guddommelig regi. Alltid var det akkurat når jeg trengte det som mest. Og det var helt fantastisk å bli båret av forbønn og av kirka og av sakramentene på den måten. Når jeg var på mitt mest uttømte, så var det ikke min tro som bar meg. Det var kirka som bar meg. Det var hans lege med kirken som bar. Sånn, så det ut når dette var etter 3 operasjonsrunder, da kunne jeg begynne å være våken under sårstellet. Her har vi Jesus. For meg så var brannskaden en sterk erfaring av det konseptet som kalles stedfortredende lidelse, som jeg tok med I de spørsmålene dere skulle tenke litt over. Jeg skal snakke mer om hva det betyr, for jeg enig med at ikke alle vet hva det Jeg har bare lært om dette I den katolske kirke, som på distans var det helt fremmed for meg. Og akkurat dette punktet kanskje det viktigste jeg har å formidle om kristenvekst når du har det vondt. Fordi ifølge katolsk tro så det sånn at all smerte som du forener med Jesu lidelse, den blir virksom I kirke I verdens frelseshistorie her I dag. Så som katolisk kristen så kan jeg be for andre med ord. Jeg kan spørre presten om å offre messeoffer I kirken for min intensjon. Men jeg kan også gå I forbønn for noen ved å lide for andre. Det også en bønn, en spesielt virksom bønn. Og det en trossannhet som du kan hente mye styrke fra. I Kolosserbrevet 1,24 så skriver Paulus. Nå gleder jeg meg over mine lidelser. For dere. Og det som enda mangler I Kristi lidelser, det utfyller jeg med min egen kropp. Jeg lider for hans kropp, som kirken.
Det jeg opplevde var at stedfortredende lidelse gjør like vondt. Det fortsatt smerte. Den gjør like vondt som vanlig smerte, men den lettere å bære, fordi den full av mening. Det finnes knapt noe mer meningsløst enn meningsløs smerte. Men ingen smerte lenger meningsløs når du forener den med Jesu lidelse. Så jeg opplevde at jeg hadde fått en gave. Jeg fikk være forenet med Jesus og delta i kirkens arbeid og i verdens frelseshistorie på en helt spesiell måte. En virksom måte. Du kan offre opp din lidelse for hvem som helst og hva som helst du ønsker å be for. Så jeg valgte å offre det opp for noe skikkelig motiverende. Norges omvendelse. Og jeg skal ikke låte som at det er brannskade av beinet som dere så at det glimter hvis det er at det ser kjempebra ut i dag. Men ærene er jo fine på en måte likevel. For de minner meg om at jeg overlevde. Og at vi lever alle sju som ved et under. Og ærene minner meg om at Gud fremdeles helbreder. Både i dag og i dagene som kommer. Takk Gud altså. Så er disse to hendelsene ikke det vanskeligste eller det vondeste jeg har vært gjennom. Men jeg tror jeg har fått gjennom poenget mitt. At Gud er med gjennom alt. At i de dype dalene kan du vokse i troen. Bli kjent med Gud på en helt ny måte. En måte som du ikke kan når livet er lett. Og at Leonard Cohen har helt rett. There is a crack in everything. That's how the light gets in. Mennesket er feilbarlig. Svagt, ufullkomment. Vi har denne skatten i leirkar, snakker Paulus om. I et leirkar med sprekker. That's how the light gets in. Og vi leser fra Paulus andre brev til Korinterne 4:7. Men vi har denne skatten i leirkar. For at det skal bli klart at den veldige kraft er fra Gud og ikke fra oss selv. Vi bærer alltid Jesu død på vår egen kropp. For at også Jesu liv skal bli synlig ved den. For enda mens vi lever, blir vi stadig overgitt til døden for Jesus skyld. For at også Jesu liv skal bli synlig ved vår dødelige kropp. Men alt skjer for deres skyld. For at nåden skal bli stor og få takken til å stige fra så mange flere. Til Guds ære. Derfor mister vi ikke motet. Og selv om vårt ytre menneske går til grunne, blir vårt indre menneske fornyet dag for dag. De trengsler vi nå må bære er lette, og de skaper for oss en evig rikdom av herlighet som er uendelig mye større. Vi har ikke de synlige for øye, men det usynlige. For det synlige tar slutt. Det usynlige, her er vi. Så vet vi at det finnes trengsler som ikke er lette å bære. Det finnes de som knekker deg. Og da er det godt at tårene også er et bønnens språk. Og at den hellige ånd går i forbønn for oss med sukk som ikke kan uttrykkes i ord, står det i Romerne 8:26. Fortvilelsen, avmakten er også et språk. Du vet Gud, Kyrie eleison. Nå bare faller jeg ned i deg Gud. Her er forbarmet over meg. Vi er her i verden for å ære Gud. Og i motgangstider så er ære, så er klage den ære Gud venter av sine barn. Bibelen er full av klagesanger. Gud ønsker sanne barn, ærlige barn. Ikke barn som spiller skuespill. Jeg skal si litt grann hvordan vokser i nedgang. Hva er det egentlig som fører til kristen vekst? Det er nåden. Vår Herre Jesu Kristi nåde. Bare nåden. Gud sier, min nåde er nok for deg, for kraften fullendes i svakhet. Jeg tror at det beste jeg kan si om hvordan du kan vokse som kristen i medgang er, bruk de samme triksene som i motgang. Søk alt det som kirka har å gi deg. Gå til messa om søndagene, og veldig gjerne de andre dagene også. Bruk sakramentene, les i Bibelen, og les andre oppbyggelige ting. Lytt til Jesus, og lyd Jesus. Be fritt, be med kirkens bønner. Be alene, be sammen med andre. Søk vid i skjønnheten.
her representert ved Nidarosdomen. I kunsten, i musikken, i litteraturen, i naturen. La deg inspirere av helgenhistoriene. Gjør barmhjertighetsarbeid. Gå til sjelesorg og i åndelig veiledning. Lev i kirkeåret. Ta med deg vivaen hjem fra kirka. Dra på retrett. Dra på pilgrimsferd. Ta for deg av alt det kirka har å gi deg. Alt. Bare la den hellige ånd lede deg. Og søk helliggjørelsen bevisst. Ta imot all den nåden og hjelpen som kirken har å gi deg. En av mine yndlingsforfattere ser dere her. Han heter Wilfrid Stinnesen. Han var en vis, gammel karmelittmunk som selv etter sin død i 2013 fortsatt gjør meg klokere. Han har blant annet hjulpet meg til å forstå bedre hva helliggjørelse er, og hva Paulus mener når han skriver «Må han, fredens Gud, hellige dere helt gjennom». Hva betyr det? Stinnesen svarer «Å bli hellig» er ganske enkelt å bli den man er skapt til å være. Å ikke være hellig strider mot naturen. Å være hellig er å være hel, enhetlig, gjort i et stykke. Og Stinnesen fortsetter. Jo mer vi ser på ham, altså Jesus, lar oss gjennomtrenges av hans liv, gjennom å lytte og lyde, desto mer kommer han til å stråle i oss, og vi blir stadig mer sanne mennesker. Det som det er meningen at vi skal være. Når vi lar den hellige ånd forlede oss, så formes vi hele tiden etter Jesu bilde. I motgang og medgang. Og denne helliggjørelsen er både en gave og en oppgave, sier Stinnesen. Og den veien som fører inn i helliggjørelsen kaller han for stillhetens og bønnens vei. Den veien er det ofte lettere å finne når det butter imot. Jeg synes C.S. Lewis sier det godt i sin bok «The Problem of Pain». «God whispers to us in our pleasures, speaks in our conscience, but shouts in our pain. It is his megaphone to raise a deaf world.» Så er det ikke akkurat framgangsteologi jeg har kommet med her, men så tror jeg heller ikke at framgangsteologien er hverken sann eller bibelsk, der det forkynner at «Den som lever et liv i ånden, lever et liv i seier og framgang, rik og fornøyd, fri for sykdom og nød, og hvis du for eksempel er syk eller fattig, så er det din egen skyld, og skyldes det at du ikke tror nok, eller at du ikke lever i ånden, krøssegru.» Takker meg til sunn og katolsk lære. Den kan være tøff, den gir deg ikke løfter om at du skal oppleve himmelen på full tid før du er der. Men den er sann. Den gir full mening til livet her. Og aller viktigst, den er sann. Den stemmer både med livet og med Bibelen og med overleveringen, med tradisjonen. Så det er viktig for meg å si at jeg ønsker ikke å forherlige lidelsen. Jeg sier ikke at Gud ønsker at vi skal lide. Eller han vil oss vondt, han vil oss godt. Jeg sier heller ikke at du skal oppsøke lidelse, eller at du er nødt til å ha det vondt eller hardt for å bli helliggjort og vokse som kristen. Kirken har alltid gjort det den kan for å redusere lidelse. Både fysisk, kjedelig og åndelig. Og vi tror på en Gud som gjør under. Ja, dette var den nærmeste. Når jeg snakket om alt det du skulle, alle de triksene for helliggjørelse. Dette var korsveien da, med der. Ok, men i hvert fall, det jeg sier bare at når du har det vondt, så kan lidelsen være en ekspressvei til helliggjørelse. Hvis du benytter anledningen til å forene deg med Jesus, og med hans lidelser. Dessuten så kan du altså gjøre små underverker i verdens frelseshistorie på den måten, ved at det som enda mangler i Kristi lidelse, det utfyller du med din egen kropp. Vil du leve et liv i Kristi etterfølgelse? Da går det ingen vei utenom korsveien, utenom korset. Sankt Augustin, han sier rett ut, Gud hadde en sønn på jorden uten synd, men aldri en uten lidelse.
Og Pave Benedikt 16, han utdyper og sier: «For å modnes, for å bevege seg fra en overfladisk fromhet til dyp enhet med Guds vilje, må mennesket prøves. Som druesaften må gjøre for å bli edel vin, trenger mennesket renselse og forvandling. Og for å holde ut i prøvelsene, så trenger vi det som kirkefedrene kaller for perseverantia, den vedvarende utholdenheten i fellesskap med Jesus. I fellesskap med Jesus.» Den smale veien er ikke den letteste veien, men det er den eneste som fører til livet med stor L. Til livet sånn som du alltid har drømt om at det skal være. For det kommer alt det du drømmer om og håper på. Og lengter etter, ikke minst mot det. Bare hold ut og hold deg nær Jesus hele tiden. Seiersprisen der fremme er herlig, og den er uendelig stor. Hold ut, spesielt hvis du opplever kamp, og trøtthet, og fortvilelse. For du er ikke alene. Du er i fellesskap med Kristi legeme, kirken. Og det står i Guds ord: «Vi har ikke en øverste prest som ikke kan lide med oss i vår svakhet, men en som har prøvet alt på samme måte som vi, men uten synd.» La oss derfor frimodig tre frem for nådens trone, så vi kan finne barmhjertighet, og finne nåde som gir hjelp til rette tid. Til avslutning så vil jeg ta med noen bønner som jeg håper du vil gjøre til dine. Og det er: «Kom, Hellige Ånd, Trøsteren, du som er vår styrke. Herre Jesus, form meg helt etter ditt bilde. Gjør du meg hellig. Gjør meg hel. Gjør meg helt ett med deg. Du som alltid gir deg selv helt til meg. Amen.» Og her er de siste ordene. De kommer fra selveste Sankt Ignatius av Loyola, en av de aller største heltene våre. Det var en bønn som jeg hørte første gang i jesuitkirken Il Gesù, hovedkirken til jesuitene i Roma. Og de ordene bare kom gjennom århundrene og bare traff meg. Jeg var ikke katolikk engang, men det bare... Hør på dette. «Herre, motta all min frihet, min erindring, min forstand og hele min vilje. Alt hva jeg eier og har. Du har gitt meg det. Til deg, Herre, gir jeg det tilbake. Alt er ditt. Bruk det helt etter din vilje. Gi meg bare din kjærlighet og din nåde. Det er nok.